I denne fjerde leksjonen så skal vi se på dette med work, duration og units, noe som forårsaker store problemer dersom man ikke passer godt på, fordi at Project Libre tar seg litt til rette og gjør endringer som kanskje ikke var helt tilsiktet. Det er viktig at vi når vi bruker Project Libre klarer å vite forskjellen mellom arbeidsmengde, work, enheter, units, og varighet, duration. La oss se litt på det. Vi har en grunnformel som ser slik ut. Arbeidsmengde er lik varighet gange enheter, eller i standard språkbruk i Project Libre, work er lik duration gange units. Og dette er jo ikke noe annet enn at vi kan tenke oss at dersom en oppgave tar 2 timer og 2 personer jobbe med den, så vil det være det vi på norsk kaller 4 timeverk, som arbeidsmengden da utgjør. På engelsk så bruker vi da betegnelsene hours, units og hours, altså vi bruker hours både for varighet og for arbeidsmengde i Project Libre, og også i Microsoft Project. Denne formelen kan selvfølgelig omregnes til et par alternative brøker. Vi kan enten si at varigheten er lik arbeidsmengde dividert på enheter, slik at når arbeidsmengden for eksempel dobles, så vil varigheten dobles dersom antall enheter holdes konstant, eller på engelsk duration er work dividert på units. Eller vi kan velge å se det på en litt annen måte. Enheter er lik arbeidsmengde dividert på varighet, eller units er work på duration, som forteller oss at dersom varigheten dobles, så vil arbeidsmengden kunne halveres dersom vi holder antall enheter konstant. Og selvfølgelig vil det i prosjekter være slik at man noen ganger ønsker å holde varigheten konstant, andre ganger ønsker man å holde antall enheter, altså ressursbruken, konstant. Og noen ganger kan det være slik at det rett og slett er en fast og forutsigbar arbeidsmengde. Dersom vi setter en aktivitet til fixed duration, så betyr det altså at vi velger å gå ut ifra at varigheten er relativt fast på den aktiviteten, og vi manipulerer da mellom arbeidsmengde og enheter, slik at en dobling i arbeidsmengde, eller work som det heter, omregnes automatisk til en dobling i enheter. Dersom vi har en aktivitet som er av en slik art at vi kan si at de ressursene som vi setter inn på er fast og varierer ikke, så kan vi sette aktiviteten til fixed units, og det betyr altså at enheter er lik arbeidsmengde delt på varighet, det er grunnformen som vi bruker. Altså vi låser på sett og vis enheter her oppe, med den følge at dersom vi får en dobling i arbeidsmengde, så omregnes det automatisk til en dobling i varighet. Så da forlenges aktiviteten dersom vi ser at vi må ha en større arbeidsmengde. Og den siste, fixed work, den betyr at vi i grunnen har en forutsigbar arbeidsmengde, og det betyr da at vi låser arbeidsmengden i formlene våre, med den følge at en dobling i varighet automatisk omregnes til en halvering i ressursbruk. Selvfølgelig fordi at arbeidsmengden er konstant, og da kan vi altså halvere ressursbruken når vi dobler varigheten. Så vil vi se når vi går inn i Task Information-boksen at vi også har et avkryssningspunkt for effort-driven. Her har vi dette området hvor vi kan velge mellom fixed units, fixed work og fixed duration. Og setter vi den på fixed work, så vil vi se at effort-driven grås ut, men har vi fixed units eller fixed duration, så kan vi også velge mellom effort-driven eller ikke effort-driven. Egentlig så er vel det kanskje egnet til å skape litt mer forvirring enn klarhet, og jeg tror jeg vil anbefale for å skape minst mulig problemer å stort sett sette den på det som ikke er default, nemlig å avkrysse krysset bort, slik at den ikke er effort-driven, altså innsatsdrevet. Vi skal se litt på en del eksempler som viser at det kan være en greiere måte. Men uansett så vil vi, som vi nå skal se, måtte sjekke hva
Project Libre faktisk gjør for å kontrollere at Project Libre tenker riktig i forhold til slik vi ønsker at den skal tenke. Dette er helt styrt av Project Libre, og vi må gå inn og korrigere manuelt, mens man i Microsoft Project faktisk får opp et spørsmål om hva vi egentlig har tenkt når vi går inn og endrer på ressursinnsats eller varighet eller arbeidsmengde. Så her er det viktig å holde tunga litt rett i munnen. Da har jeg laget meg et lite prosjekt for å demonstrere akkurat dette med tre ulike, høyst ulike aktiviteter. En grøftegravingsaktivitet, der i grunnen arbeidsmengden er relativt forutsigbar. En som går på en god del tankearbeid, hvor vi kanskje ønsker å begrense ressursbruken til én ressurs, lage kommunikasjonsprotokoll, og det tredje som er et prosjektmøte, som typisk er en aktivitet som har en fast forutsigbar varighet. Og for å demonstrere hva som skjer i dette prosjektet når man endrer forholdene rundt varighet og arbeidsmengde og ressursbruk, så vil jeg i hvert fall legge inn en kolonne for arbeidsmengden. Og da beveger jeg meg inn i dette området. Jeg høyreklikker og velger meg Insert Column. Da kommer dette området opp, og jeg søker meg inn på Work. Det står helt nederst på W. Jeg kunne også skrevet en W og kommet den raskere dit. Så da legger jeg den, trykker OK, og så ser vi da at vi har fått inn arbeidsmengde nå, som rett og slett er 8 timer, fordi at vi regner at en dag er 8 timer. Nå vet jeg kanskje at arbeidsmengden på gravegrøft er anslått til 32 timer, så jeg skriver 32H her. Og dermed så går den også oppover til 4 dager. Jeg regner med at dette med å lage kommunikasjonsprotokoll er også en 4 dagers jobb, men der er arbeidsmengden litt mer uforutsigbar. Setter 4 dager på den. Og prosjektmøtet, det skal pågå hele dagen, så jeg setter en dag der. Da går jeg inn og velger aktivitetstype på de tre aktivitetene. Jeg dobbeltklikker på gravegrøft for å få opp task information, og velger meg flik advanced, og så ser vi her at vi har fixed units, fixed duration eller fixed work. Og her tror jeg velger meg fixed work som aktivitetstype. Den har en forutsigbar arbeidsmengde. Og nå gråt også effort-driven seg ut. Så beveger jeg meg ned til lage kommunikasjonsprotokoll, klikker på den, og task information-boksen, skiftet nå til aktiviteten lage kommunikasjonsprotokoll, og lage kommunikasjonsprotokoll, der tror jeg vi har en slags type aktivitet, hvor vi rett og slett har en, eller kanskje to personer som skal gjøre den jobben, og jeg sier at den er da fixed units, altså vi har faste ressurser. Jeg avkrysser effort-driven for ikke å få noe problem med det. Så går jeg over på prosjektmøte, og prosjektmøte vil jeg anslå er en type aktivitet som har en fast varighet, og den er heller ikke effort-driven på noen måte, den er ikke innsatsdrevet, så den kan jeg i hvert fall med god samvittighet avkrysse der, slik. Sånn. Så går jeg inn og tildeler ressurser til de ulike aktivitetene. Jeg går på gravegrøft, tildeler ressurser der og velger meg gravere, slik. Jeg går ned til lage kommunikasjonsprotokoll, da jeg sier at Petter skal jobbe med det fulltid, tildeler den, slik. Og jeg går ned til prosjektmøte, der jeg vil at både Petter og Nina skal sitte sammen i prosjektmøtet, slik. Da så vi med en gang at arbeidsmengden økte til 16 timer i prosjektmøtet. Så skal vi se hva som skjer hvis vi går inn og endrer på arbeidsforholdene rundt de forskjellige aktivitetene her. I gravegrøft så vil jeg kanskje forsere ved å sette på en ressurs til, og da øker jeg ressursbruken til 2 gravere, sånn,
Og så skal vi se hva som skjer da. Da halvertes varigheten ned til 2 dager, og det stemmer med det som jeg ønsket å gjøre. Det kan tenkes at jeg rett og slett ønsker å forsere denne her til 2 dager, i stedet for 4 dager, og da går jeg inn og retter duration her til 2 dager, slik. Og da ser vi at graverne måtte også økes til 2 stykker, eller 200%. Hvis vi derimot ser på lage kommunikasjonsprotokoll som vi har her, så er det altså en 4 dagers aktivitet. Den er av typen fixed units. Vi forventer å bruke samme ressurser hele veien, så jeg vil ikke gjøre noen endring på det. Men det kan for eksempel tenkes at jeg ser at her er det ikke tilstrekkelig med 4 dager, men den må nok pågå i 8 dager, så jeg øker til 8 dager der, slik. Og da ser vi at arbeidsmengden naturlig nok gikk til 4 dager. La oss likevel se, dersom vi i en aktivitet av typen fixed units går inn og endrer units, så må jeg altså trykke her og så si at jeg vil ha Nina også inn i denne aktiviteten, slik. Og det som skjedde da var at varigheten forble uendret, mens arbeidsmengden doblet seg. Og da må vi vurdere om det var det jeg tenkte, om det var det som var hensikten, eller om jeg faktisk hadde en tanke om at jeg ikke skulle jobbe fulltid, men sannsynligvis i en sånn aktivitet av denne typen her, hvor man har mye samarbeid og kommunikasjon, så vil det å sette på flere folk medføre ikke noen reduksjon i varighet, men snarere en økning av arbeidsmengden, men kanskje en forbedring av selve jobben, altså noe bedre kvalitet. Så går vi til den siste aktiviteten, som er prosjektmøte. Og som dere husker, så var den av typen fixed duration, ikke effort-driven. La oss se hva som skjer her når vi går inn og tildeler en ressurs til å sitte i møte, i dette tilfellet Anne, slik. Sånn, og da så vi at varigheten den endret seg ikke, men arbeidsmengden økte til å bli 3 personers 8 timers innsats, så det stemmer. Så dette gikk bra fordi vi hadde tenkt grundig igjennom hvilken type aktivitet vi skulle ha, og så det må passe til arbeidstypen. Så her er det viktig å passe på som en smed, så ikke Project Libre gjør utilsiktede endringer i planen din. Det var også et problem i Microsoft Project tidligere, men i senere versjoner så er dette kommet helt under kontroll, og du får hele tiden spørsmål om hva du egentlig ønsker å gjøre. Neste gang så skal vi se på oppfølging av prosjektet.